Øving 6, oppgave 7c. Nå skal vi løse oppgave 7c. Og jeg tar da bare utgangspunkt i at vi vet oppgave A, at profitten er gitt ved dette uttrykket, og at bibetingelsen er gitt ved dette. Fordi at dosene i Frena, de greier ikke å lage mer enn maks 15 dumpere i kvartalet. De har ikke mer manpower til å produsere mer enn det. Det er taket, rett og slett. De greier ikke mer. Så det er en begrensning. Men under den begrensningen, så ønsker dosene til Frena å få maks profitt. Og få størst mulig fortjeneste, selvfølgelig, men de har jo den begrensningen der. Så det å maksimere en sånn funksjon med to variabler, men som har en begrensning, det er jo nettopp Lagrange. For Lagrange er en metode til å maksimere en funksjon under en bibetingelse. Så dette her er perfekt for Lagrange. Så det, det som er viktig å få med seg, det er faktisk introduksjonen til oppgaven, sånn som det står her. Og da er det ekstremt viktig at dere forstår hva X og Y er. X og Y, det er dette her. Det er antall dumpere som produseres med automatgir, og antall dumpere som produseres uten automatgir, med og uten. Det er altså antall dumpere. Så det er nesten så jeg vil skrive det her nå, fordi at hvis du forstår hva X og Y er, så forstår du mye mer av oppgaven og forstår hva du skal regne på. X er lik antall, jeg bruker hashtagget da, antall produserte dumpere med autogir, og Y er lik akkurat det samme, men uten. Så det er antall dumpere produsert, X og Y. Så vi skal finne antall dumpere av X og Y som gjør slik at denne blir maksimal, altså at profitten blir mest mulig. Så hvor mange X-dumpere og hvor mange Y-dumpere skal vi produsere da? Før vi helt tatt starter å løse en oppgave her, uansett hva svaret blir. Hvis vi summerer disse to her, hva må vi få da? Ja. Det er helt riktig. Så uansett hva X og Y blir, så må det være sånn at summen blir 15, for det er jo bibetingelsen. For vi er jo nødt til å være på bibetingelsen. Vi har ikke noe annet valg. Så det er riktig. Men da prøver vi det her da. Og det her er Lagrange. Og da tar vi og slår opp på, i formelsamlinga, en som kan gi meg et sidetall. 77, ja. Det er riktig. Og her ser vi at vi skal maksimeres eller minimeres da. Da ser vi her. Så løses på følgende måte. Punkt 1. Skriv opp Lagrange-funksjonen. Finn den deriverte. Og løs. Ja, men da gjør vi det da. Vi fyller bare slavisk. Det som står der. 1. Lagrange. Og jeg har egentlig lyst til å kalle Lagrange for L, men de har brukt store F. Og Lagrange er i følge den her. Litt vanskelig å se, det er litt lite. Skal forstørre litt opp. Lagrange er i følge den der. Det er F-en, den vi skal optimalisere, og det er det samme som vår P. For det er profitten vi skal finne maks av, minus lambda ganger betingelsen. Men har gjort en feil her, det er jo en C her. Det er jo en C som er med her nå. Og den har jeg ikke skrevet opp her. Har du gjort feil på tavla, eller har du gjort feil i kompendiet? Jeg skal trekke fra en C, skal ikke det? Men det har ikke Gita skrevet på tavla. Det er noen som flirer. Hva er forklaringen? Ja,
Det er helt rett. I vårt tilfelle så er det her vår C. Så det er 15 C for constant, engelsk constant. Det er helt rett. Men skal jo nå det som trekker fra minus 15 her, ja. Minus lambda ganger 15. Yes! Det er helt rett det hun sa. Jeg tror ikke noen hørte det, i hvert fall ikke på video. C-en her dett vekk uansett når den er konstant, så lenge vi i neste omgang skal derivere. For den deriverte av 15 er 0. Så om vi har med den i Lagrange eller ikke, spiller ingen rolle. Så jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg tok det med i kompendiet, og jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg tok det med i formelsamlingen. Men det er rett, altså. Bare at det betyr ingenting, for det er dett vekk. Ok, men da bare setter jeg inn da. P1, for denne skal maksimeres. Denne skal maksimeres. Makses. Nå skriver jeg ganske kort her, altså. Denne skal maksa. Ok, men så skriver jeg den inn. Og det var jo A-oppgave. Minus x i andre, minus y i andre, pluss 2xy, pluss 40x, pluss 20y, minus lambda. Og hva er g av x da? Hva skal vi sette inn for g av x? X pluss y, ja. Det er helt rett. For det står jo her. Hva er g av x? G av xy, det er bare x pluss y, summen. X pluss y. Så det er en strek der, og så er det en strek der. Så da har jeg funnet Lagrange. Steg 2. Finn de stasjonære punktene, som betyr å finne en deriverte av Lagrange, både i den ene retningen og den andre retningen. Ja, men da gjør vi det, ja. Steg 2. Del f, del x. Og så har jeg x-deriveret den karen her. Hva får jeg da når jeg x-deriverer denne? Minus 2x, ja. Helt rett. Minus 2x. Og når jeg x-deriverer denne? 0, ja. X-deriverer denne? 2x, blir det sagt. 2y, ja. Bra. X-deriverer denne? 40. X-deriverer denne? Japp. X-deriverer denne? Det blir? Minus lambda. For det blir, x-deriverer denne blir bare 1. Altså en derivert av x er jo 1. Right? Nå skal vi gange med minus lambda. Det blir totalt minus lambda. X-deriverer nå. Skal x-derivere y? Det er 0, ja. Den forsvinner. Sånn. Så den her, den forsvinner når vi x-deriverer. Og den forsvinner når vi x-deriverer. For det er jo y, den varierer ikke med x. Så bare x-derivasjon har bare effekt på x-ene. Ellers er det 0. Greit, da er vi halvveis, da har vi kommet dit. Ja, men det er ikke nok at det her og den her, den skal være like null, sant? Null i x-retning. Ok? Men det er ikke nok. Vi må også ha at f-en skal være null i y-retning. Og så y-deriverer vi den karen her, og så prøver vi. Y-deriverer denne overfor? Y-deriverer denne overfor? Minus 2. Minus 2 y-a. Y-deriverer denne overfor? Ja. Y-deriverer denne? Null, ja. Y-deriverer denne? 20. Y-deriverer denne?
Y-drivere i DNA blir da x-en som skal fortale bare en konstant, sant? Denne er konstant. Og så Lagrange-multiplikatoren er bare en konstant. Vi vet ikke hva konstanten er, den er uinteressant. Om det er 7 eller 2 eller 15 eller 73, who cares? Vi skal y-drivere i DNA. Null, ja. Y-drivere i DNA. Blir 1, ja. Og så er det minus lambda foran. Så blir minus lambda gang 1, så blir minus lambda. Og det skal være lik. Null. Så stigningen både i x-retning og y-retning til Lagrange skal være null når vi er i optimum. Og hva er den tredje ligningen vi har? Da har vi to ligninger. Hva er den tredje ligningen vi har? Ifølge formelsamlingen. Den tredje ligningen. Hva er det i vårt tilfelle? Ja, men det er helt riktig. Men før vi gjør det, så har jeg lyst til å ta en ting. Hva er den tredje ligningen vi har ifølge formelsamlingen? Den nederste ligningen der. Det er ikke noe at Lagrange skal være null både i x-retning og y-retning, men også bibetingelsen må være oppfylt. Uansett hva x og y er, så må det være lik 15. Det er jo bibetingelsen vår. Så i tillegg til dette her, så må vi ha at x pluss y er lik 15 uansett. Right? For vi er nødt å være her nå. Vi greier ikke å produsere mer enn 15. Så x pluss y, whatever, hva som skjer, det må være lik 15. Moxie greier ikke å produsere mer enn 15 dumper per kvartal. De har ikke sjanse til, for de har ikke mer manpower. Så med andre ord, hvor mange ligninger har vi? En ligning der, en ligning der, og en ligning der. Så vi har tre ligninger. Hvor mange ukjente har vi? Vi har i hvert fall disse to her, som er to ukjente, og det er dem vi skal finne. Har vi flere enn disse to? Ja, blir det sagt, hva er en tredje da? Lambda, ja. Så her er ukjent. Så x og y og lambda er ukjent. Så vi har tre ukjente og tre ligninger. Kan vi løse det ligningssystemet? Ja, det går akkurat opp. Så da har vi gjort en ting. Da har vi gjort det du sier. Da skal vi løse ligningssystemet. Og det eneste vi gjør det er å flytte den karen der over. Og så vil vi flytte den karen der over. Sånn. Litt rar pil. Man er enig, da flytter jeg bare landet 20 over, sant? Og da kommer den dit nå. Da får jeg spare litt skrivearbeid, og så bare gjør jeg sånn. Da blir det her lik landet. Lik landet, og så tilsvarende her. Er lik landet. Enig? Ok. Så, trenger litt mer tavleplass. Ok, men nå ser vi at både denne må være lambda, både denne her må være lambda, og denne er lambda. Så da kan vi skrive litt tullete sagt at bare lambda lik lambda. Så.
en sånn triviell ligning. 7 er lik 7, det er tom ligning. Men denne landen der, det er jo dette. Minus 2x pluss 2y pluss 40. Det var den landen. Og så den andre landen. Det er den. Minus 2y pluss 2x pluss 20. Enig så langt? Ok, men nå tar jeg bare et vanlig ligningssystem. Nå løser vi det. Skal vi ta alle y-ene på den siden her da? Ok, og så tar vi alle x-ene på andre siden. Ja, så tar vi en karen der. Ja. Over dit, og så videre. Og så tar vi også tilsvarende med tall, tar vi over hit nå. Så hvis vi overlever da i den 2y-en der, den vil vi ha her. 2y. Og så skal den over, da får vi pluss, ja, er lik. Og så den 2x-en vil vi ha der. Den skal overleve. Det var den. Og så skal den på andre siden, og da får vi flytta den over, pluss, ja, 2x, pluss, og så 20-tallet må vi ikke glemme. Og så har vi 40 inn der, da. Den skal på andre siden, og da får vi minus 40. Pluss 2. Det er 4 i. 2 pluss 2. Ja. 4x. 20 minus 40. Minus 20, ja. Ok, hva gjør vi nå? Skal y alene? Del på 4, ja. Det var gjort. Deler vi på 4 her. Deler på 4 her. På den mot den. Og da får vi her y alene er lik hva for noe? 4x delt på 4. 20 delt på 4. Ja. Men merke at summen må jo bli 15, det er jo betingelsen. Det er sånn som x pluss y. Men hva er y? Hva er y? Japp. Og det må bli 15. Flytter vi den over. Og så dette her blir 2x. Da blir 2x. Er lik 15 pluss, nei, 15 pluss 5 er hva er x? 10. Ja, men hvis dersom x er 10, hva blir y da? 10 minus 5. Hva blir y? Og vi ser jo at 10 pluss 5 er jo 15, sånn som det måtte være. Summen måtte bli 15. Så, dersom Dusan Moxi ute i Frena produserer 10 dumpere med automatgir og 5 uten, så tjener han mest penger. En gang til. Dersom Moxi produserer 10 dumpere med automatgir og 5 uten, så tjener jeg mest penger.
Nå har vi optimalisert profitten, for det profitten vi ønsker å få mest mulig, under bibetingelsen. Pam, pam. Grafisk sett så betyr det her noe sånt. Har dere sett denne figuren der før? At, la oss si at det her er profittfunksjonen da, til Dosan Maxi, men vi er nødt til å ligge på den blå. Fordi at vi er nødt til å ligge på den blå er fordi at vi greier bare å produsere 15 dumpere per kvartal uansett. Så det betyr at hvis vi hadde hatt ubegrenset med manpower, så hadde vi tjent så mye penger. Men det har vi ikke. Vi har en begrensning, og når vi har en begrensning, så er det Lagrange. Og da sier Lagrange det at når vi må på død og liv være på en blå, når vi på død og liv ikke greier å produsere mer enn 15 dumpere, da er maksen vår her. Som er 10 dumpere med automatgir og 5 uten. Det er oppgave 7c om Lagrange-funksjonen. Hvordan skal vi løse i prinsipp da neste oppgave? I prinsipp. Hvis vi ser på prinsipp neste. Den vil jeg at dere skal løse, ta nesten, i hvert fall i prinsipp, så skal vi ta den i hodet. Der er gjengen ute i frena. Hva er den maksimale profitten? Hva er den faktisk tjener? Hvordan skal vi løse det her i prinsipp? Nå har vi funnet den x-en og den y-en som gir maksprofitt. Hvordan skal vi faktisk finne profitten da? Ja. Gange med. Gange med 10.000. Hva skal vi gange med 10.000? Ja, vi skal gjøre det helt til slutt, ja, men vi skal ikke gjøre det enda. Vi må først løse oppgaven, og så gange med 10.000, det er riktig. Men vi må gjøre gange med 10.000, det er helt rett, men det gjør vi helt til slutt. Ja. Yes, for det her er jo profitten som funksjon av x og y. Men vi har nå funnet den spesielle x-en, nemlig 10, og den spesielle y-en, nemlig 5, som gir maksprofitt. Og den som gir maksprofitt, det her er oppgave D da, P-max, det er lik. Det er den x-en som gir størst profitt, nemlig 10. Og den y-en som gir størst profitt, nemlig 5. Da setter vi bare inn 10 og 5 her, regner ut og får svaret. Og så ganger vi med 10.000 til slutt, sånn som du sier. Ferdig.